Jeg fallvinden, stråler I syv retninger ut fra gatehjørnet, der fønikere, grekere, romere, jøder, maurere, indianere, sigøynere daglig samles. Deres hvitkalkede stemmer mine bønner. Leder til Gud gjennom nervekabler I uløselige vaser. Jeg brennjernet, skjelver når merkingen tar til. Hodet en stjerne, øynene mandelfrukter, hendene ribbede vinstokker. Jeg skriver med fingertuppene I det morgenrøden stiger opp over nærmeste fredede fjell for å be om tilgivelse. Jeg grønnmelert og skjønn. Det knitrer I gamle ledd. Landsbyhjertet mitt skinner av 30 soler.